Når vi jobber med tall, så er det forskjellige måter å gruppere tall på. Og vi skal se på noen av de metodene som finnes for å gruppere tall. Dette her er tatt fra kapittel 1 i 10. klasseboka. Og det som jeg refererer til her, det blir å finne på side 26 og 27 i 10. klasseboka. Den første måten å dele inn tall på er å dele deg opp i gruppe av partall eller oddetall. Og partallet, det er tall som er delelige med 2. Og da er det slik at alle tall som slutter med 0, 2, 4, 6 eller 8 er partall. Alle slike tall er delelige med 2, og dermed så vil slike tall være partall. Oddetall er da motsatsen, tall som ikke er delelige med 2. Og her er vi tall som slutter med 1, 3, 5, 7 eller 9. Slike tall vil alltid være oddetall. En annen måte å dele inn tall på er å kalle det for primtall eller sammensatte tall. Og til motsetning for oddetall og partall, som da vil være ganske lik gruppe, så er primtall og sammensatte tall ulikt fordelt. Det er færre primtall enn det er sammensatte tall. Primtallet de blir definert ved at det er tall som bare er delelige med 1 eller seg selv. Samtidig så blir ikke 1 regnet blant primtallet. De naturlige tallene, som ikke er primtall, det er sammensatte tall. Og naturlige tall, det er verdt å merke seg her, for det er en definisjon på en gruppetall, der det er snakk om positive tall fra 1 og oppover. Altså, vi er ikke desimaltall, vi er kun positive hele tall fra 1 og oppover. Iblant blir 0 regnet med, men i boka så blir 1 regnet som det minste naturlige tallet, og dermed så regner vi altså ikke 0 som et naturlig tall i boka. Dette er en tabell som viser primtall og sammensatte tall opp til 100. Og de grønne tallene, eller de tallene som er markert med grønt i tabellen, det er primtallet, de andre tallene er sammensatte tall. Og vi skal se litt nærmere på primtallet for om mulig å kunne lettere identifisere dem. Og da er det slik at under 10 så har vi med 4 primtall, 2, 3, 5 og 7. Og hvis vi ser på hvor helst vi finner primtall, så er det slik at over 10 så vil du ikke ha noen primtall som slutter med 2, 4, 5, 6, 8 eller 0. Ingen primtall vil slutte med de tallene. Alle primtallene over 10 vil slutte med 1, 3, 7 eller 9. Og hvis vi ser nøye på primtallet under 10 også, så er det egentlig 2 og 5 som, skal vi si, ødelegger litt symmetrien. For vi har jo 3 som er med i rekka, og vi har 7 som er med i rekka også under 10. Men hvis du tenker at 1, 3, 7 og 9, det er tall som primtall under 100 slutter på, så har du en god regel. Så det er selvfølgelig noen unntak, og det her med at de kan deles på andre tall enn en og seg selv. Så hvis du ønsker å lære deg primtallet under 100, så gjelder det jo det å se hva er det som er unntaket. Men dette her er en god oversikt over de primtallene under 100 som er gjeldende. Og det sammensatte tallet, selvfølgelig.